Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her fra Billy Blobs verden. Hyggelig at du vil slå og følge med meg i dag, for i dag skal vi ut på et lite eventyr. Om du husker fra forrige episode, så har vi begynt på en stor perimeter ute i ørkenen. Og der skal vi fjerne en del vann, og det aller enkleste ville vært å ha svamper. Men så hadde vi ingen svamper, så tenkte jeg, kanskje vi bare skal stikke og finne oss noen svamper. For jeg har jo dette kartet her. Jeg har flere av disse kartene, men dette her er kart som viser vei til et Ocean Monument, et underhavsmonument hvor man kan slåss mot Elder Guardians, svære, fæle fisker som gjør at du ikke klarer å mine noe særlig raskt, og så inni disse monumentene så finnes det rom med svamper. Og jeg tenkte at vi skal ta oss en tur og håpe at i det monumentet som vi finner, at det da er et rom med svamper. Det er ikke alltid det er det. Vi krysser fingrene. Jeg skal streame om halvannen time, og før det så skal jeg fjerne litt vann i ørkenen, så jeg håper at vi skal ta oss og rekke det på kort tid. Derfor har jeg forberedt meg. Jeg har med meg full rustning her, i tillegg til lighteren min. Tenk, vi skal fly ut over Ocean Monumentet, sette en båt fra oss på toppen av vannet, sprenge oss inn i monumentet, ta en portion of strength, water breathing og night vision, og så stikke inn og ta Elder Guardians først. Jeg skal fylle bøtta mi med melk, sånn vi kan ta og bli kvitt mining fatigue, og skynde oss å hente ut alle svampene vi finner der også. Tatt med noen dører, skal se at det er ganske lurt å ha. Og slimblokker, det har jeg fordi at det er en blokk man kan ta og slå i stykker med instabreak. Altså man kan bare klikke den bort, selv om man har mining fatigue. Så man trenger ikke å bruke tid på å mine den bort. Så det kan man plassere og ta bort igjen så raskt som bare det. Men ja, det er vel hele. Jeg skal fylle en bøtta med melk, og så skal vi ta og fly ut og se hvor dette kartet leder oss. I følge kartet så skal vi sørover, og det vet jeg at det er i den retningen der, men om ikke du vet hvilke retninger som er hvilke himmelretninger i din verden, så kan du trykke F3, og så får du opp her på siden at det står facing south i den andre bolken på venstre side, east, north, west, south. Vi skal sørover, så da er det jo egentlig bare å ta ut luften. Hvis vi tar den i offhanden sånn som det her, så kan vi følge med på kartet mens vi flyr. Og det ser som vi skal rett sør herfra. Hvor langt vi skal, det vet jeg ikke, men det ser ut som vi beveger oss ganske raskt på kanten her når vi begynner å fly litt til sidene, så det kan tyde på at det ikke er så alt for langt å reise før vi kommer frem til destinasjonen. Oi, jøss! Her er det jo en jungel! Rett til en isdekt biom. Vi reiste jo kjempelangt for å finne en jungel, og så er det like ved basen vår. Vi har brukt 11 raketter på å komme hit. Snakk om å reise feil retning for å finne deg i jungelen. Og her begynner vi allerede å fylle inn kartet. Og da burde dette Ocean Monumentet være like her nede. Skal vi se om vi får øye på det forbi denne øya. Og der er det. Flott. Det betyr at vi kan ta oss og slå oss den her. Ta oss og sette opp en liten base. Det aller lureste vil være å få sovet her før natten kommer. Så kanskje skal ta og sette opp en liten setup her. Gjøre klart sånn vi kan ta oss og ro inn etter vi har tatt portions. Og bare stikke rett ned og ta og starte raidingen av dette monumentet. Det er fortsatt en stund til det blir natt, det er cirka midt på dagen, så jeg tror vi bare tar og hopper i det, sånn at vi rekker det vi skal. Masse planker her til overs, jeg har laget en seng her, men det rekker vi ikke å bruke nå. Har vi det vi trenger? Jeg trenger egentlig ikke å ha med alle disse rakettene, hvis vi skal legge fra oss noen av de der. Har vi med oss der, blokker, vi skal bruke TNT for å sprenge oss inn. Vi tar og går ned i båten, og så finner vi frem portionen som vi skal drikke. Skal vi se øks og... øks og spade trenger vi ikke ha fremme akkurat nå. Skal vi se om vi kommer over monumentet. Vi skal ta oss og bryte oss inn på hver side mot fronten her. Skal vi se. Oi, de begynner aldri å skyte oss. Der har vi mining fatigue. Drikke første portion, andre portion og tredje portion. Bytte ut her med rødstein og TNT. Så går vi ned. Jeg tror det er her. Her borte er det. Og sats på at de ikke ser oss. Vi har tatt på oss chestplate nå. Ikke elytra. Sånn, rødstrandblokk. Så eksploderer den. Og der kan vi ta oss inn. Nesten. Har vi en Elderguardian? Her er vi Elderguardian. Rett på. Og vi bare slår løs på den. Nå har han gitt opp å skade oss. Der fikk vi allerede en svamp. Supert, det var første nede. Vi tar og skynder oss og spiser og healer opp. Så skal vi ta neste Elder Guardian hvert øyeblikk. Her så skal vi ta og sette opp et par dører, sånn at vi er trygge for de som er utenfor. Hvis vi ikke visste, går det om å sette dører her. Her kan vi til og med puste før vi går videre. Der har vi full liv alt sammen.
disse Guardians, de blir redde for oss hvis vi kommer for nærme, og da gir de opp og skulle ta og skade oss. Så hvis man kjapp, så kan man komme inn på dem hvis de driver og sikter på en, og få tatt dem av dagen før de begynner å skade deg. Der, og så røste en blokk på toppen. Kom oss litt unna, så ikke vi tar skade i eksplosjonen. Og så er det bare å komme seg inn. Og der er neste Elder Guardian. Vi går rett på. Han har hjelper her. Vi satser på at dette her går bra. Vi har strength, og vi har ganske sterkt sverd. Supert, det var Elder Guardian nummer to. Her også, så skal vi da prøve å komme oss i trygghet her inne. Nå har jeg ikke dørene fremme, så vi tar og setter opp noen slimblokker her forløpig. Her inne er vi trygge. Oi, nå har vi lite helse, men det går helt fint. Vi tar og spiser, så venter vi til vi har healet opp. Vi bytter disse slimblokkene gjennom dører, og så tar vi og stikker ut igjen. Og så finner veien inn til toppen, hvor den siste Elder Guardian skal være. Å, kom igjen da, vi må få lov til å spise litt mer, så vi får de siste hjertene. Nærbildene, hvor raskt kommer vi til der? Kanskje skal vi prøve å få satt opp en sånn timer oppe i hjørnet her. Skal vi ta og se hvor lang tid dette tok. Men der er vi i hvert fall ferdig her. Skal er det bare komme seg opp til toppen igjen, så skal vi begynne med å plassere en TNT på toppen der. Og så finner vi frem slimblokker. Slim, sånn at vi kan gjemme oss. Og setter vi rødstadblokken på siden her denne gangen her. Kom litt unna, sånn at vi slipper å dere. Og så er det bare å gå rett inn og ta han siste her. Her er du. Ikke prøv å rømme nå. Nå skal vi ta han. Ser nesten ikke som prøver å skade oss heller når vi er såpass nærmen. Er det akkurat som de andre Guardians, at han ikke tør å slå? Der, det var siste Elder Guardian. Og det betyr at der fikk vi til og med en til svamp. Vi tar og dekker til hullet her. Og da har tiden løpt ut. Da kan vi se hvor god tid vi har tatt. Forhåpentligvis har jeg det opp på skjermen nå. Jeg vet ikke, men dette her gikk jo ganske raskt, gjorde ikke det? Jeg tror jeg skal være fornøyd med den tiden her. Vi skynder oss å drikke melk. Det betyr at vi mister water breathing og water breathing og night vision også. Så for at det skal se hva jeg holder med, så tar vi og finner fram nye portions for det. Skal vi se. Sånn, en water breathing, en night vision. Ja. Der, water breathing og night vision. Sånn, så vi slenger litt her oppi, så vi kan bruke de igjen senere. Vannbøtta trenger vi ikke ha fremme, men vi kan ta frem noen slimblokker og noen dører. Og så skal vi ta oss og se om vi kan finne et svamprom. Det er som sagt ikke alltid at det er i disse årsmagnetene at det er et svamprom, men vi skal se om vi kan finne et her. Er vi heldige, så er det kanskje til og med to svamprom per monument. Men her har vi første sea-lantern. Oi, nei, det har vi ikke, hvis vi bruker side. Der, første sea-lantern i denne verden. Herlig. Helt nye ressurser som vi ikke har hatt tilgang til tidligere. Veldig gøy. Vi skal lage en Guardian Farm etter hvert, men det blir nok kanskje ikke med det første. Rekker vi gjøre det før 1.13 kommer? Det tror jeg nok ikke. Vi kommer nok til å vente til 1.13 kommer. Det er mulig at en del ting kommer til å forandre seg med Guardian Farmer i 1.13. Rett og slett fordi at det er mye mer hostile mobs i sjøen og havet nå enn det var tidligere. Eller i 1.13 da, enn det det er nå. For i 1.13 så kommer det noe som heter The Drowned, som spawner under vann. Her har vi gullrommet. Det er ikke det at vi trenger det, men vi kan ta med disse gullblokkene. Dette er den store skatten. Ikke stor skatt for oss som har en gullfarm allerede. Vi tar det med oss. Men i 1.13 så kommer det noe som heter The Drown, som er en variant av zombie som spawner under vann. Og det betyr at plutselig er det ikke fritt for mobs på bånd av havet lenger, sånn som det er nå i dag. Og det betyr at det vil være vanskeligere å hindre hostile mobs å spawne i nærheten av et Ocean Monument. For tidligere så har jo det fungert litt som en perimeter rundt et Ocean Monument. Så lenge du har lyst opp alle grottene under monumentet, så har det gått an å så har du på en måte hatt en perimeter rundt Garden Farmen, og det jeg mener med det er at det er ingen hostile mobs som kan spawne innenfor 128 blokker. Ganske lett å få til det, men det blir vanskeligere nå ettersom det da kan spawne monstre på bunnen av havet. Her har jeg vært allerede, ser jeg. Hvor er det de pleier å være i disse rommene? Vi kan altså sette noen dører ut til utsiden her også, så ikke det kommer flere monster inn her. Jeg tror ofte at de pleier å være sånn å se opp på sidene her, når man kommer inn fra utsiden, så kan det være svamperom. Jeg tror jeg skal fortsette å lete litt. Jeg skal begynne å slå oss gjennom flere vegger her, kanskje. Det er vel den her vi åpnet i sted. Ja, det er det. Så skal vi se oppe her. Pleier det å være et rom?
de jo tilfeldig generert disse ocean mining-bomtene, så at de ser jo ikke like ut på innsiden alle sammen. Så hvis jeg blokker av de, prøver å få spist litt. Kjellene skulle dø nå, så det har gått så bra helt til nå. Skal vi se, vi tar på å lukke for der, så tar vi ut han som stod og gjemte seg på bakken her. Der, de har thorns, thorns de her guardianene, sånn at man kan ta litt skade av å prøve å angripe de, eller når man slår dem. Og der, og der, skal vi se, setter på litt slim her. Der nede ser du også at vi har vært, for der er det dører. Ut her tror jeg ikke vi har vært. Vi uheldige altså? Er det ikke noen sånnpleier? Hvis det ikke er det, så må vi faktisk ta og raide et tilårsmonument. Det er godt å ha flere kart, sånn at vi kan finne fram til andre raskt. Gjennom her, er det noe spennende her inne? Nei, vi setter opp noen dører her også. Da tar vi oss inn. Og ha det. Nå har vi ikke strength lenger, så jeg har ikke like mye skade, men det går ganske greit for det. Så her fikk vi puffers, så får vi laget oss mer waterbleeding potions etter hvert også. Opp her da, dette utsiden? Det utsiden. Ikke godt å finne disse rommene alltid, så vi bare leter rundt i alle slags kriker og kroker. Og se om vi er heldige. Men det begynner å se mørkt ut, synes jeg. Ikke bare fordi jeg tar ut lysene her, men fordi at nå synes jeg vi har lett lenge uten å klare å finne et eneste samprom. Er vi heldige at dette er bare et monument uten samprom da? Filleren. Ok, ser ut som vi nå snart må ta oss og finne fram karten over igjen, og se om vi kan finne et annet monument. Nå ser det som, egentlig ut som jeg er i et område jeg ikke har vært i tidligere. Kanskje kan heller... Der har jeg vært. Men... Få dør. Ja, nå er vi ut her igjen. Er det et rom her borte, kanskje, som vi ikke har vært i? Her var det et lite rom som bare går rett ned i rommet under. Sett opp noen dør her også, så vet vi at vi har vært her. Får noen plagsomme folk, altså. De her. Samper! Yes! Yes! Da blokker vi av, og så er det bare å ta sampene. Da tenker jeg at vi bare... fyller inn med slimblokker, så kan vi få et helt tørt rom her i det vi tar ut svampene. Så tar vi svampene før man har fylt det med andre blokker, så fyller du bare vannet seg inn der hvor svampene tidligere var. Skal vi se sånn, der, der, og så er det bare å slå løs, og snart så har vi ganske mange svamper. Vi har tre fra før, fikk en fra hver Elder Guardian. Det var så heldig, og så får vi cirka en halv stack her inne, tenker jeg. Dette burde hjelpe oss godt. Hva er klokka nå? Klokka er bare, det er faktisk bare gått drøye 10 minutter siden jeg startet episoden, kanskje kvarters tid. Så vet du hva, vi rekker et monument til. Vi tar og tar to for to, så har vi nok med svamper forhåpentligvis, om ikke vi er uheldige neste gang, og ikke finner svamperom der. Nå har jeg tømt rommet for svamper og vann, og jeg tok og slo meg gjennom veggen her bare for å se hva jeg kunne finne. Satt opp en dør, ingenting bak dør 1, 2 eller 3, men bak dør 4, et svamperom til. Herlige greier. Jeg synes det var en guardian her i stasen, men han har kanskje svømt ned. Før det første svamperommet så har vi nå 35 svamper, så det var faktisk en halv stack der inne, i tillegg til de tre som fikk fra Elder Guardians. Med dette rommet her, så kanskje vi har kommet opp i en hel stack. Nå ser jeg at Night Vision porten min gikk tom. Dere får bare beklage at det ble litt mørkt nå. Skal vi se, hvis vi gjør... jeg kan bruke en silenter. Der, da ser dere hva jeg gjør likevel. Men jeg tar og tømmer dette... jeg tar og tømmer dette rommet her også, og så tar vi... Vi tar og skaffer oss litt mer melk, og så finner vi et monument til. Følger kart til neste monument, og så tar vi og raider det også, og ser om vi kan få enda bedre tid der. Jeg kommer opp på øya og pakket sammen takene våre, funnet frem neste kart, men det viser akkurat samme monument. Skal vi se om vi kan se på... akkurat samme... akkurat samme. Tror du alle kartene våre viser samme monumentet? Kan man ikke få kartet ulike? Alle kartene viser vei til samme monument. Så ergerlig. Vi tar en liten flyvning over havet her. Ser om vi kan finne et monument tilfeldig. Og er vi heldige nok til å gjøre det, så får vi ta oss og røyde det. Men om ikke, så får vi bare ta til takke med den røye stacken med svamp som vi har funnet allerede. Vi tar oss og gjemmer det i skattkista her, så ikke vi mister det. Og så tar vi oss en liten flyvetur. Da er det kanskje lurt å bytte til lightere også. Hvor mange ganger satt ned denne kista knust nå, det vet jeg ikke. Men der, da burde vi være klare til å fly en liten tur over havet her.
Når 1.13 kommer, så blir disse havene mye mer i sang enn det de nå. Nå det jo bare gravel, eller grus, på bunnen av havene her. Ikke noe annet spennende å finne enn Ocean Monuments, da. Det jo spennende nok i seg selv de, men det hadde vært greit med litt mer variasjon. Det det som kommer nå i 1.13. Gleder meg til det. Så det mulig at vi skal altså slette de chunksene som vi flyr over nå, sånn at vi kan få generert havene på nytt. Det går nemlig an å gjøre det. Sånn at dette området her kommer til å, sånn at det kan generere på nytt med terrenget som kommer i 1.13 med ulike type ocean-biomer. Der er det kalde og varme og lunkne vann, og det er koraller og sjøgress og kelp, jeg vet ikke akkurat hva som er farlig, tang eller tare eller noe sånt, og så er det masse fisk som svømmer rundt, det kommer til finer, sunkne byer, skattekister som kan finne på land om man finner skattekart, og i det hele tatt så kommer det veldig mye kult, korallrev, skildpadder på strendene, og så videre. Men, sånn at det kommer til å bli veldig kult, men det kommer ikke til å generere av seg selv i stedet som allerede har vært i verden sin. Så da blir man nødt til å eventuelt slette områder fra dem som allerede har generert, om man skal kunne få sett disse tingene. Men nå var vi i hvert fall heldige og fant et nytt Ocean Monument. Vi tar og legger fra oss litt saker her som vi ikke trenger å ta med oss ned til dypet. Og så skal vi ta og sette i gang på nytt. Skal vi se, her har vi potions, og vi har båten vår, og da tenker jeg at vi gjør akkurat som sist. Vi tar på oss rustningen, vi legger fra oss det som vi ikke trenger å inn, spandring ikke, den der kan komme med til nytte etterpå. Og så tar vi og ror ut, tar potions, da ser vi at den ene, hvor vi har den ene garden her. Vi tar potionene våre, og så tar vi og stikker ned og springer oss inn på samme måte. Skal vi ta oss og starte tiden på nytt, da tror jeg vi skal ta og starte den nå. Åja, burde kanskje funnet fram disse blokkene først, det hadde vært lurt, men vi begynner allerede å ta skade. Vi skynder oss ned, og så setter vi ned TNT. Vi setter ned noen blokker sånn at vi kan løpe rundt her, setter på rødstein. En til blokk her, sånn at vi kan løpe frem og tilbake, uten å ta skade fra guardiansene. Eller guardian er her, og han prøver å slå. Hvorfor får jeg ikke slått ham? Der! Nå begynner han å ta skade. Kommer nærmere nok, så får ikke han skadet oss heller, fant vi ut. Disse her andre guardiansene her, de var ganske hissige, for vi satt opp noen blokker, sånn at de ikke får tatt oss. Det gikk fint. Vi tar og blokker oss helt inne, og så tar vi oss og spiser litt. Det er i hvert fall en garden nede. Får ikke spise med forløpig. Kanskje burde hatt regenreddingsportions i stedet for. Slimblokker. Første nye svampen der. Lighter la jeg ikke frem meg, men vi satser på at det går bra. Jeg har ansett såpass mange lighter at hvis vi mister det, så skal det nok gå bra likevel. Skal vi ta og denne gangen ta, løpe rundt og finne den andre eldre garden i stedet for å sprenge oss igjennom. Vi må nok uansett ut igjen etterpå da, for å få tatt han siste. Men vi kan jo prøve å se om vi finner han nummer to her borte. Han skal være borte i den enden her. Oi, oi, oi. Skal vi se. Ja, det er ikke sikkert det var den beste ideen jeg hadde. Der er han. Der er han. Vi tar og blokker her, så ikke flere kommer og forstyrrer oss. Og har vi han på tomannshånda. To dører. Og hei, du. Skal vi se. Vi har den snart. Han har enda ikke skadet oss. Og ja, der, nå begynner det å ta skade. Oi, kanskje det hadde vært lurt å bruke sverd og ikke hakka. Hvorfor var det ingen som sa frem det? Da, det går utover tiden vår, men det går fortsatt bra dette her. Sånn skal vi se. Jeg tror det beste nå er å prøve å sprenge seg ut her borte. Så vi setter TNT, slim, slim og rødsteinblokk. Gjemmer oss inn her igjen. Sånn, da vi ut på utsiden. Effektivt som bare det. Så svømmer vi fort opp til toppen. Skal vi bryte oss inn i det siste kammeret hvor det er en guardian, og det er alltid dette topprommet her. Se, TNT, slim, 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 så vi kan ta oss og gjemme oss litt her. Rødsteinblokk der. Og han der kommer til å angre på at han stod så nærme TNT. Nei, det gikk bra for han også, men vi tar og kommer oss fort ned. Lukker taket her, sånn at vi kan være alene med denne eldre guardianen forhåpentligvis. Og slår løs. Nå har jeg heldigvis valgt sverdet og ikke pickaxen. Og vi tar litt skade, men der er han død også, og vi stopper klokka og ser hvordan tiden ble. Jeg har ingen anelse. Jeg vet ikke hva som gikk raskest, jeg. Men vi tar og det kommer dere til å se i videoen. Nå fikk jeg faktisk ikke med meg melk, da. Så skal vi se hvor lang tid har vi igjen på Mindstick. 2,5 minutter. Ok, vi får altså utforske litt i mellomtiden og se om vi kan finne veien til et svamprom.
Det kanskje lettere sagt enn gjort når man ikke kan bryte noen blokker. Hvorfor har jeg ikke skadet disse gardens hele tiden? Det vet jeg ikke. Nei, men så at, ja, 1.13. Gleder masse det kommer. Selv om det kom mye rart, så kommer det jo nye våpen, nye enchantments som hører til de. Det noe som heter Trident. Og den kommer til å bli ganske spennende. En ting den kan gjøre med en enchantment er at den kan kanalisere lyn, eller du kan bestemme hvor lynet skal slå ned. Og får du lyn til å slå ned på en creeper, så kan du få en charge creeper, som hvis den eksploderer en annen mob, eller en annen mob dør, eller det er ikke alle venn da, eller som helst, men en annen creeper, et skelett, eller en zombie, hvis en av de dør av at en charge creeper sprenger på dem, så vil de komme til å droppe hodet sitt. Det er bare en, herregud, jeg får ikke droppet opp. Det er bare en, hvis den dreper flere, så er det bare en de som kommer til å miste hodet sitt, men det er en måte å få mobheads på, helt vanilla. Og det gjør at man kan bruke de til for eksempel lage bannerdesign, eller lage ulike rakettdesign og sånt. Jeg har aldri hatt et sånt mobhead, ikke et sånt vanilla mobhead noensinne i Minecraft, så det hadde vært kult å prøve å få testa det når 1.13 kommer. Jeg har lyst til å oppgradere til 1.13, denne verden her til 1.13 så raskt som mulig, men flere av dere vet allerede at det er flere ting som jeg har lyst til å gjøre som kommer til å bli ødelagt i 1.13, blant annet den perimeter, eller metoden vi bruker nå for å lage en perimeter ute i ørkenen. Det kommer ikke til å fungere lenger når 1.13 kommer, for den måten å duplisere den det på, det er fiksa. Det er jo egentlig en bug, men den mekanikken har vært i spillet lenge, sånn at mange regner det som en feature i spillet, altså at sånn er spillet på en måte, men ja, nå blir det slutt på det. Men jeg har lyst til å bruke den metoden, ja, og det betyr at jeg prioriterer prosjekter som krever som vi ikke lenger kommer til å få mulighet til å gjøre i 1.13. Jeg prioriterer å gjøre de nå før vi oppdaterer, og så må vi passe litt på at det ikke er masse bugs før vi oppdaterer denne verden til neste versjon. Men så snart jeg er fornøyd med at vi har fått laget oss noen perimetere, fjernet noe bedrak, og at spillet virker, fullversjonen virker stabil, så tenker jeg at vi skal oppdatere til 1.13, sånn at vi kan få utforsket alle de nye tingene i havet sammen. Så det gleder meg masse til. Men faktisk, skelettform også, den viser at den også kommer til å bli ødelagt i neste oppdateringen. Det viser seg i et snapshot som kom nå denne uka. Snapshots, det er prøveversjoner av de nye oppdateringene som kommer igjen mellom flere uker ofte. Og nå har det gjort sånn at alle udøde mobs, ikke bare zombier, nå synker i vann i stedet for at de stiger opp, eller prøver å svømme opp. Og det betyr at den heisen som vi bruker for å frakte skjelettene opp i været før vi slipper dem ned igjen i den sjakten hvor vi dreper dem, den kommer ikke lenger til å fungere for skjeletter. Så det betyr at da kommer vi til å måtte designe den på en annen måte om vi skal fortsette å bruke den, og nye farms så må vi også designe på en annen måte for å få mobs å komme opp. Det er ikke sikkert det kommer til å være for vanskelig, for at det er et ny feature da i 1.13 er det at hvis man setter soul sand under en vannsøyle, så virvler det opp, og ting flyter opp på toppen av det. Det kan brukes til å få items til å flyte raskt opp, og det kan naturligvis brukes til å få mobs til å svømme opp igjen i vann likevel også. Items synker jo nå i dag til bunnen av vann hvis du slipper ut vann, så dette ligger på bunnen her, men i 1.13 så kommer både items og også XP, som vi så her, til å flyte oppover i stedet for å synke til bunnen, sånn at det å lage heiser for items, det kommer til å bli mye enklere i 1.13. Vi har ikke sett noen samperom her enda, men også i forrige så var det jo, det tok det lang tid før vi fant det, og det var veldig skjult, det var liksom ikke noen ordentlig vei inn til det, så vi får fortsette å grave oss gjennom veggen her og se om vi kan finne noe. Som sagt, så er det ikke alltid vi finner, og det er faktisk sjeldent at man finner to i et, og det fant vi i sted, så vi må jo egentlig si oss heldige med akkurat det funnet, men det hadde vært gøy om vi kunne finne et samperom også i det monumentet her. Hvor er det man tror? Her har jeg i hvert fall sett tidligere, og her så kommer vi ut til siden, denne veien her da. Er det noe særlig mer på toppen her? Det ser som det egentlig bare er det ene kammeret som vi allerede har vært i her oppe. Her er vi nede igjen der vi var. Ok, det begynner å se mørkt ut kanskje for svamperom i dette monumentet.
Hva var de røde partiklene? Var det det at jeg nå mistet alle Porsche-ene mine? Da skal vi ta og sette ned en ny kiste og se om vi kan finne... Nei, de satte jeg frem med på overflaten. Da får vi som i sted bare bruke fakkellyset her til å navigere. Men jeg tror jeg skal altså bare lete litt her, og så tar jeg dere med inn igjen om jeg klarer å finne et svamprom. Nå føler jeg at jeg har lett meg gjennom overalt her. Ikke funnet noe svamprom. Passet på å plukke opp noen av disse sealanterns som jeg har kommet over. Tatt tilbake noe av slim også som jeg har lagt frem her, for at vi har ikke så alt for mye av det. Men nå tror jeg at vi er fornøyd med at... Det ikke var noe svamprom i dette monumentet, og vi får ta oss og komme oss opp igjen til overflaten, og komme oss tilbake til ørken. For når jeg ser på tiden nå, så er det en time til vi skal starte streamen, og jeg har litt forberedelser som jeg har lyst til å gjøre før det, sånn at vi kan være kjapt i gang med å fly flymaskiner når vi starter streamen. Så jeg tenker jeg skal ta oss og se om jeg kan finne båten min. Hvor er det blitt av den? Er den blitt skuttestykker? Der er den. Kom opp i båten, kom jeg i land på den øya der, og så fly tilbake til basen. Kom jeg over til ørken, og så starter vi streamen. Men det er da det vi rekker i dagens episode. Tusen takk for at du var med på dette lille eventyret til årsmålet mitt. Håper at dere synes at det har vært en interessant episode. Det har vært gøy å se på. En annen episode, en annerledes episode enn det vi pleier å ha. Her har vi tatt og filmet nesten bare i et tak hele sammen, og utforsket litt. Men jeg tror dette fyller akkurat tiden til en episode, og vi har fått gjort mye. Jeg er veldig fornøyd med at vi nå har fått oss 69 svamper. Det burde faktisk holde foreløpig for det vi skal gjøre nå i dag. Så gjenstår det for meg bare å takke følge. Om du har likt episoden, så trykk like-knoppen da vel, og legg en kommentar under, del med en venn, og husk å abonner om du ikke allerede har gjort det, for å få med deg flere episoder som denne, og få med deg resten av prosjektet vårt. Nå ser jeg det kommer en klipp bak oss, vi må bare skynde oss å avslutte. Stream senere i dag, vi streamer hver torsdag som regel. Det gikk bra. Da ble jeg helt usikker på hva jeg skal gjøre. Men vi pleier å streame en gang i uka, vanligvis torsdager, men jeg annonserer på kanalen her, og også i Discord-kanalen min når det blir stream. Så ta oss og følg med på begge plasser for å få med deg det. Ny episode herfra neste uke også på fredag. Håper å se deg igjen da. Ha en fin helg og en fin uke, og så ses vi igjen neste gang. Ha det bra!